I dette tipset skal du få se hvor enkelt du kan tagge andre for å inkludere dem I en e-post. Et lite trikk som kan hjelpe deg med å jobbe mer effektivt med e-posten din og få ting gjort. Bare se her. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du enkelt kan inkludere flere I en e-post som du lager. Å tagge en person eller å merke som dette på norsk sikkert noe du kjenner igjen fra Facebook. Der kan du enkelt inkludere noen I en post du lager bare ved å skrive navnet på personen. Denne måten fungerer også I Microsoft Teams og I Outlook. Fordelen med å tagge noen I en e-post at du raskt kan inkludere personen I den meldingen som du sender. Trikset fungerer fint både I Outlook og I Microsoft Teams, som du finner I Office 365 og Microsoft 365-pakkene. Og det enkelt å få til, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Outlook. Som du kan se her har jeg allerede laget klar en ny e-post. Her skal jeg svare Heidi som ønsker å få satt opp en ny Microsoft 365-løsning. I svaret mitt til Heidi inkluderer jeg Joakim fra kundesenteret vårt I e-posten ved å skrive først krøllalfa og deretter navnet hans. Som du kan se får du opp en liste med kandidater, så nå det bare å velge ut den du ute etter. Legg merke til at personen nå automatisk blir lagt til som mottaker av e-posten din. Det praktisk. Nå det bare å sende e-posten så du trygg på at Heidi blir godt tatt vare på og at kundesenteret inkludert. Du kan godt bruke denne teknikken til å inkludere flere I e-posten dersom det nødvendig. Da kan du bruke den samme fremgangsmåten som når du tagget personen I meldingen. Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår. Vi kommer med nye tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.